Skal vi se, ja. Da klokken 12, slagen, og jeg har gleden av å ønske velkommen til dette webinaret. I dag så skal vi altså da snakke om whistleblowing, eller varslingsløsning. Skal vi se, ja. Kort en introduksjon av hvem som er med i dag. Charlotte heter jeg, og er Customer Success Manager i Questback, og har sikkert møtt mange av dere før. Og så har jeg også med meg Tobias, som har titel Global Presale, og generelt Questback-guru. Det er min titel på deg. Og så har vi også med oss Mathias, håper jeg, som er produkteier, og skal hjelpe oss med å svare på noen spørsmål i chatten. For det er jo da altså mulig å skrive inn spørsmål til oss. Alle dere som er deltakere, veldig hyggelig å si at det er så mange forresten. Dere er nå muted, så dere har ikke muligheten til å si noe, så dere trenger ikke å være redde for at vi hører dere i bakgrunnen eller sånn. Men dere har da altså muligheten til å stille spørsmål hvis det er noe dere lurer på. Vi har jo bare en halvtime på oss, og hvis det er sånn at vi ikke rekker å svare på alle spørsmålene underveis, så enten så blir vi igjen i webinaret for å svare på det, eller så kan vi også da eventuelt ta kontakt med dere i etterkant, sånn at dere skal få svar på spørsmålene deres. Ja, ok. Jeg tenkte å ta det litt sånn det grunnleggende først. Vi har jo nå invitert dere til et webinar om varsling. Og vanligvis i Questback-forbindelse så snakker vi jo ofte om ansatteundersøkelser eller kundeundersøkelser. Og dette er jo en litt sånn lite sidespor, så det vi egentlig har invitert til er en produktpresentasjon. En litt annen måte å bruke Questback på. Og da tenkte jeg å ta nærmest definisjonen først, sånn at vi på en måte er litt sammen på samme side av hva det er vi snakker om her. Så når vi sier varsling, så mener vi da altså varsling i arbeidslivet, hvor da en arbeidstaker da har muligheten til å varsle om kritikkverdige forhold på egen arbeidsplass, altså da hos sin egen arbeidsgiver. Og kritikkverdige forhold, det er jo egentlig da alt som er lovbrudd, rett og slett. Og det kan også være det, noe som er knyttet til etiske og normer også. Og det kan være fare for klima og miljø, det kan være korrupsjon, det kan være maktmisbruk. Så det favner kanskje litt videre da, enn bare et lovbrudd, men det er selvfølgelig også inkludert. Så hvorfor er det viktig med varsling? Dette handler jo litt sånn grunnleggende om ytringsfrihet, og så handler det jo også om at varsling har en stor verdi både for arbeidsplassen og samfunnet generelt. Og så ønsker man jo også at det skal ha en forebyggende effekt da. Vi har jo regelverk om varsling. I juni 2021 så fikk vi en ny paragraf i arbeidsmiljøloven som handler om, eller et nytt kapittel da, det er sånn om varsling. Og den norske loven handler jo først og fremst å ta vare på varsleren, men også det at å si det og stadfeste at man har rett til å varsle, og man skal ha muligheten til å varsle. Og så har vi jo også en europeisk lov på dette. EU begynte jo allerede i 2019 med et direktiv, og så hadde de en overgangsperiode på 2 år før det nå egentlig tredde i kraft da, i desember 2021. Direktivet inneholder da enda mer detaljerte regler for å beskytte varsleren, også om saks behandlingsregler, taushetsplikt, frister og egentlig mye mer her sånn. Nå er det ikke selve lovgivningen dette skal handle om. Dette skal jo handle om hvordan dette påvirker dere som arbeidsgiver. Og det vi skal presentere i dag er rett og slett en varslingskanal. Vi gir da med denne varslingskanalen de ansatte i bedriften muligheten til å varsle om nettopp kritikkverdige forhold. Og rutiner for håndtering av varsler, men også da anonymitet og det omkringliggende da.
Så for å si, snevre det enda litt mer ned, det vi i Questback har da altså en løsning. Man kan ha en eller flere kanaler, altså varslingskanaler. Vanligvis så deles jo denne varslingskanalen som en sånn link på intranettet. Det kanskje det vanligste. Man kan også da legge det inn i et nyhetsbrev eller ha det som en QR-kode. Og det vi i Questback har, vi har satt opp da en mal for et formulær, eller man har da muligheten da for å registrere dette varslet. Vi har som sagt en mal, og det den Tobias skal vise oss veldig snart. Men her det jo gjerne sånn at man, vi har et utgangspunkt, men vi gjør i de aller fleste tilfellene tilpasninger da, til den enkelte bedriften. Man ønsker å gjøre litt tilpasninger, rett og slett. Videre så jo anonymitet en viktig del av dette med varslingen. Anonymiteten skal selvfølgelig ivaretas på best mulig måte. Og det skal vi også se på, selvfølgelig. Det jo noen som også ønsker at man skal kunne velge, da. Altså varsleren skal kunne velge om vedkommende vil være anonym eller ikke. Videre, når da man har satt opp varslingsløsningen, og man kanskje får inn et varsel, så har vi også muligheten til å bearbeide eller håndtere disse varslingssakene. Litt enkel funksjonalitet på hvordan man kan følge opp det skal vi også se på. Og så det selvfølgelig da databehandling generelt og sikkerhet som gjennomgående for hele denne løsningen. Da. Så da tenker jeg at vi skal se litt mer på selve løsningen, Tobias. Veldig gjerne. Så min rolle nå i dag å vise dere hvordan varsling kan se ut i Questback Essentials. Og som Charlotte har sagt, det varslingsdirektivet fra EU, den jo veldig omfattende. Ja. Og inneholder veldig mye krav om saksbehandling, om taushetsplikt. Og det ikke vårt formål i Questback å tilby dere en løsning fra A til Å, for det dekker alt. Men formålet vårt er å vise dere at Questback, som dere kjenner, kan veldig lett brukes, særlig for det veldig sentrale kravet i den varslingsdirektivet om å ha en varslingskanal. Og vi ønsker også å vise dere at måten vi kan sette det opp, eller dere kan sette det opp i Questback sammen med oss, ivaretar alle krav om oss om sikkerhet, om det og taushetsplikt, altså at virkelig bare de som skal jobbe med varsling og skal følge opp varsler har faktisk tilgang til det. Det vi vanligvis gjør med varslingsløsninger at vi setter opp i en konto, litt separat konto, hvor bare faktisk de personene som skal jobbe med varslinger har tilgang som brukere. Det kan være en bruker, hvis det en dedikert person i deres organisasjon som skal følge opp. Eller det kan være flere brukere, hvis et team av varslingsoppfølgere skal jobbe med Essentials. Det løser vi i Essentials med en konto hvor man har de brukere. Her har for eksempel en som sånn hovedansvarlig, og kanskje en som skal jobbe spesifikt med varsler innenfor HMS. Mens dere ser, det ikke noen andre som jobber med andre feedback-aktiviteter rundt det, for ikke minst ivareta det sensitive karakteret av varsler. Når det gjelder det varslingskanalet, kan vi jo begynne med en litt sånn ferdig løsning, og så hvordan det kan se ut, og så kommer vi liksom tilbake hvordan vi kan sette det opp sammen med dere og tilpasse til deres behov. Og ikke minst også hvordan vi kan orkestrere litt den oppfølgingen og den saksbehandlingen som jo så viktig rundt varslingen. Så en ferdig løsning ville jo være en slags lenke, eller om det en QR-kode eller noe annet, hvor alle som har rett til å varsle skal ha tilgang, som kan klikke på.
Og det første vi vil jo typisk sette opp en sånn slags informasjon, eller en sånn disclaimer på nynorsk, eller, hvor dere, eller dere informerer, dere som arbeidsinformerer og sier hva dreier seg det om? Og dere kan informere hva som kan varsles om. Veldig mange bedrifter har faktisk egne retningslinjer om hvem som skal varsle og rutinene, og det dokumentert. Veldig ofte også på en webside eller et annet sted. Så det veldig lett å legge til en referanse og si at all det varslingskanalet som settes opp her, den baseres på de retningslinjene som vi refererer til her. En annen ting som som det siste bullet poenget som Charlotte nevnte da i den oversikten, er jo at databehandling. Det vi har i Questback er en automatisert løsning hvor dere kan definere skal data lagres i all evig tid, eller skal de automatisk slettes etter visse perioder. Og i varslingsløsninger er det ofte snakk om 2 år. Så at et data skal oppbevares i 2 år, og så slettes det automatisk. Det kan vi legge til rette. Hvordan kan vi kontaktere? Og så sier en varsler ja, jeg godtar det, så ønsker jeg gå inn. Og så har man da mulighet til å si... Jeg skyter med en liten ting. Det er jo da disse GDPR-innstillingene, som sikkert mange av dere kjenner, og som jo er tilgjengelig i Questback for enten... Ja. Ansattundersøkelser eller kursevalueringer, så det er det samme mekanisme som brukes her da. Ja. Og så kommer jo da det kanalet og hvor varslene er på en måte stilt en rekke spørsmål, hvor vi sier, hva ønsker dere å varsle her? I hvilket område her? Og så er det ofte slik at rutiner sier at man må på en måte oppgi en begrunnelse hvorfor man ønsker å varsle gjennom dette kanalet, eller om man har gjort det før at andre steder, at det er litt sånn dokumentert tilgang. Det er jo her gjerne øverst der at man kanskje vil hvis du scroller litt opp igjen, at man kanskje gjør litt tilpasninger da, sånn at det er tilpasset den virksomheten det gjelder med avdelinger, seksjoner eller hva det måtte være da. Absolutt, ja. Og så er det jo, det som er veldig relevant, er jo at den varslen da beskriver så nøyaktig som mulig hva de varsler om. Gjerne i sånn, hvem, hva, hvor, når, hvordan, i en tekst. Veldig ofte er det veldig nyttig å tilby noe vi kaller filopplastning, at den varsler kan dokumentere sin varsel med et PDF, med et bilde, med en video. Og hvis taksikring er veldig dårlig, ta et bilde da, at man kan legge det til som et svar. En type andre dokumentasjon. Og så er det jo det med anonymitet. Selve varslingsdirektivet sier jo ikke at varsling må være anonym. De sier varsling er taushetsplikt. Det vil si at det er bare de som virkelig skal jobbe med varsling og følge det opp, skal ha tilgang til informasjon. Men vi ser ofte at det er nyttig å stille et spørsmål. Vil du være anonym, eller vil du at en varslingsteamet kan følge opp med deg hvis de har behov for ytterligere informasjon? Så hvis jeg sier ja, det er greit for meg, da kan jeg skrive inn jeg heter Tobias og sånn. Og det syvende og sist er det litt sånn en bekreftelse. Ja, det er en varsel, og det er korrekt og komplett, og nå ønsker jeg å sende det inn. Så det er litt sånn en varslingskanal som kan lett sette opp i Questback Essentials. Og det er sånn den ferdige løsningen, og så skal vi bruke et par minutter for å vise dere litt sånn utvalgte elementer i selve brukergrensenettet, hvordan ting henger sammen der. I det konto vil det da være da det vi kaller en quest, som dere kjenner fra før, hvor den varslingskanalen er satt opp som med et spørreskjema, hvor man legger til de forskjellige spørsmålene som man ønsker å stille. Og det er akkurat som
Charlotte har sagt, selvfølgelig, det bare et mal, så det, selvfølgelig vil de detaljene tilpasses til deres behov. Og hvis dere for eksempel sier nei, jeg ønsker ikke å stille et spørsmål om kontaktdetaljer, da kan det jo bare slettes, eller man fjerner det spørsmålet. Så det er malet, men det kan tilpasses her. Det andre elementet som vi har vist, og som Charlotte også nevnt, er jo det vi kaller GDPR-innstillinger her, hvor dere, eller vi sammen, kan definere hvilke spørsmål eller hvilke felter faktisk inneholder personopplysninger. Og her kan dere si alt inneholder personopplysninger. Eller dere kan for eksempel si bare spørsmål rundt kontaktinformasjon, eller spørsmål hvor personer skriver inn hva de varsler om. Der er det personopplysninger inn, mens andre spørsmål som område eller virksomhet, det er kanskje ikke persondata, det er data dere ønsker å beholde. Fordi det er viktig, alt som flagges her som personopplysninger, blir jo da en del av den bevaringsperioden, og hvis dere sier data skal ha en bevaringsperiode på 2 år, da etter 2 år, etter en varsel kommer inn, slettes da de opplysningene om denne varselen som flagget som persondata. Så hvis dere flagger alt som personopplysning, da forsvinner hele varselen. Hvis dere sier nei, bare utvalgte elementer der, da bare forsvinner de, fordi det tatt vare på med den bevaringsperioden som dere definerer selv her. Selvfølgelig er den velkomstmeldingen her med referanse til andre rutiner, også litt sånn kontaktdetaljer og ytterlig informasjon om hvordan data er behandlet, registreres her. Det som er kanskje, enn så lenge er det kanskje ikke så mye nytt for dere, og kanskje heller ikke så spennende, så vi skal ikke bruke mer tid på det, men virkelig gå inn på den måten dere kan jobbe med varsler. Det vi har ofte sett er at det er veldig nyttig å bruke, kanskje litt uheldig her, at vi selv bruker ordet varsler her, men det er jo sånn, på engelsk notification, eller alerts, altså hvis et svar kommer inn, da skal noe skje med det svaret med en gang. Og det vi har gjort her er vi har satt opp 2 sånne, jeg kaller det alerts nå for å unngå forvirringer. Ja. Og den ene kan jo være at nå skal med en gang en varsel kommer inn, skal da en dedikert person være varslet om at nå har skjedd noe, nå har vi mottatt noe. Og den personen da skal få en e-post som settes opp her. Jeg kommer til å vise dere en eksempel hvordan det kommer til å se ut. Samtidig kan man også sette opp en annen alert som går litt tilbake til dem som har varslet, bare som en slags kvittering. Takk, vi har mottatt din varsel. Her har du en referanse, du kan følge opp sånn og sånn med oss hvis du har ytterlig spørsmål. Og det kan også settes automatisk opp. Og det kan sendes til varsleren selv om varsleren har valgt å være anonym? Nei, den sendes bare når varslen sier ja, jeg ønsker å være kontaktet, og her er min e-postadresse. Ja. For hvis de sier nei, jeg ønsker å være anonym, da har jo systemet ingen sted til å sende det til. Så det er på en måte satt opp sånn. Hvis vi ser på 2 eksempler, hvis jeg klarer å få det til nå, det vil jo da være en sånn kvittering til en varsel tilbake. Takk, vi har mottatt din varsel. Man kan referere til hva de har svart. Altså det er fare og liv og helse i avdeling D. Det er valgfritt, men det er jo ikke sånn kritiske opplysninger her. Det peker ikke mot enkle personer eller personopplysninger. Men de bare får en bekreftelse at det er mottatt. I tillegg kan de få en unik referanse og si hvis du har ytterligere spørsmål, henvis deg til dette e-postadresset og oppgir at det gjelder den saken. Og så vet varslingsteamet det gjelder, så det kan jeg jobbe med. Det andre eksempelet er jo da... Og dette er selvfølgelig bare et eksempel på hvordan man kan sette opp. Ja. Nå har jeg...
Det andre eksempel som har forsvunnet nå det ville se veldig like ut at man sier her, kjære varselsansvarlig, her har du en varsel. Men det som vil følge med en oppfordring å logge seg inn I Essentials. Fordi de skal jo ikke få sensitive personopplysninger her I en e-post, men de skal få en oppfordring til å logge seg inn og jobbe det derfra. Så da får de en melding eller en e-post om at det har kommet inn et nytt varsel, I stedet for å hele tiden måtte logge seg på I QuestPack for å sjekke om det har kommet ut et nytt varsel. Helt riktig, helt riktig. De logger seg inn da, og så går de da til oppfølging og ser at her har vi alle varsler. Og det første de ser jo den referansen, så sier ok, her har vi fått en varsel, den gjelder avdeling B, liv og fare, og så kan de klikke på selve varselen og få se litt sånn alle svar, ok, takterassen ikke sikret nok, og den kommer fra Tobias, og ingen vil høre på meg, derfor kommer jeg med den meldingen via det varslingskanalet. Her har man en liten oversikt over den varselen og se hele varselen I alle sine detaljer. I tillegg har den varselen da også fått noe som vi kaller en sak eller en case, hvor jeg da som oppfølgingsansvarlig for en varsel også kan gå inn og si ok, dette en varsel jeg har fått. Jeg ser at den litt som bekreftet til meg på den måten. Nå har jeg flere muligheter inn I systemet å jobbe med den varselen. Jeg kan si det nå ikke en case som bare kommet inn, men jeg begynner å jobbe aktivt med den, så jeg gir den at nå den case I gang. Nå jeg ansvarlig. Og jeg tenker, ok, men det jo liksom HMS med takterrassen, så nå ønsker jeg å delegere den videre til min kollega innen HMS, som skal følge opp. Og så klikker jeg delegere her, og da har jeg liksom begynt å jobbe med saken, og alle de endringene, den saksbehandlingen jeg gjør, jo da logget her, og til enhver tid synlig, og hvem har gjort hva, og hva status med casen. Hvis jeg har da for eksempel, eller hvis HMS-brukerne har gjort en sjekk, og sier ok, nå kan de skrive inn 5. februar, 15. februar, sjekke takterrassen, og vi finner ikke noe. Kan det skrives som en kommentar, og legges inn som en kommentar, og da på en måte blir saksbehandlingslisten lenger. De kan også det etter hvert bestemme, nei, nå saken avsluttet. Da det igjen statusendringen. Under oppfølging, alle de endringene jeg gjør nå, blir jo da også synlig I den oversikten her, og så ser jeg, ok, den varslingen her har status I gang, ansvarlig da min HMS-kollege, og det statusen. Og de andre da, en allerede lukket, og en også I gang, men den på en måte her hos en annen som skal følge opp, etc. Så her har man virkelig full oversikt og kan jobbe med de varslene og dokumentere hva man har gjort. Ja, at man faktisk har fulgt opp. Riktig. Og det som kanskje viktigst her, det jo da den loggen her på den siden, hvor man på en måte kronologisk ser hvem har gjort hva med den varslen, med den casen. Ja. Som dere sikkert kjenner, jo QuestPack Essentials har jo litt sånn to fokus med tanke på oppfølging og rapportering. Den ene jo å jobbe med individuelle svar, og det jo veldig sentralt her I den varslingsløsningen, for her det jo mest relevant at man tar de varslingene man får alvorlig og gjør noe med de. Samtidig jo all annen rapportering som automatisk tilbys som en del av Essentials selvfølgelig tilgjengelig for den varslingsløsningen også. Så man kan, og der gjelder det mer liksom om statistikk og liksom oversikt, har man jo selvfølgelig mulighet til å sette opp en rapport hvor man ser etter hvert, ok, det statusen. Nå har vi en varslingskanal som åpen, og jeg har fått inn nå 5 varsler. De gjelder de avdelingene,
det gäller de områdena och för exempel statistik två av fem vill ha en uppföljning medan tre av fem önskar vara anonym. Nu är vi ju i det exemplet är vi ju helt i begynnelsen. Den varslingskanal akkurat satt upp så vi har inte så mycket data över tid. Men självklart är varslingskanalen öppen över 6, 12, 18 månader blir det ju tillgänglig och möjligt att säga okej, nu önskar jag bara att se casen som är de sista 90 dagar för exempel eller jag önskar ha en sammanligning över tid är det hur har det utvecklat sig? Är det fortsatt avdelning A och D som får flest varsler? Mm. Eller blir det plötsligt avdelning E som går upp medan de andra går ner? Alltså det är alla de möjligheterna man har med rapportering i Questback Essentials som det säkert känner till när det gäller kundundersökelser eller medarbetarundersökelser. Det är fullt tillgängligt här också och kan brukas också för dokumentation intern och extern eller uppover till ledelsen. Så okej, okay, det är varslingssituationen vår som det ser ut. Mm. Viktigt också, hvis dere husker litt sånn tilbake til den diskusjonen vi hadde om GDPR-innstillinger, hvis dere kategoriserer for eksempel virksomhet og område, og også som personopplysninger, da forsvinner det jo etter to år ut av den statistikken, for de blir automatisk slettet. Så der er det kanskje lurt å ta en ekstra vurdering. Hva er virkelig sensitivt? Hva skal slettes? Fordi det er så taushetsbelagt at man må bli kvitte. Mm. Og hva er interessant for dere for å beholde, for å holde litt sånn på lengre sikt, ja. På lengre sikt og ha litt sånn statistikk. Og det til rette legger jo Questback Essentials ideelt med den fleksibiliteten som tilbys under GDPR-innstillingen. Tiden går fort når vi snakker om varsling. Men vi håper i hvert fall i dag at med den halvtimen vi hadde, at vi kunne gi dere litt inspirasjon og si Questback Essentials kan så mye mer enn bare en vanlig kundeundersøkelse eller bare en vanlig medarbeiderundersøkelse. Kan lett brukes for noe sånt også. Varslingskanalen, den interne varslingskanalen er veldig sentralt. Og vi har vist dere at det dekker, synes vi i hvert fall, alle behov når det gjelder saksbehandling og statistikk. Og vi hjelper dere gjerne med å sette det opp, og da er det bare å ta en prat med oss, eller da med Charlotte eller kollegen hennes fra CST her i Norge, for å få ting gående. Noe siste bra. Ord? Nei, jeg synes du oppsummerte det veldig bra, ja, Tobias. Vi har da altså vist en litt annen måte å bruke Questback på. Vi har som sagt et utgangspunkt som en mal som vi gjerne hjelper dere å sette i gang med den. Og så er det vel sånn at vi også nå skal i etterkant av dette webinaret sende ut en evaluering. Og nå ser jeg litt på deg, Tobias, men der har man vel man også muligheten til å si om si noe om hvorvidt man er interessert i å diskutere dette videre, da. Så det er jo kanskje den enkleste måten å si fra om det om. Så hvis dere vil det og er interessert i det, så svar gjerne på undersøkelsen og si at vi tar gjerne en videre prat om dette. Så kontakter enten jeg eller mine kollegaer dere, så kan vi ta en videre prat om dette hvis det er interessant. Og så håper jeg selvfølgelig at dere uansett synes at det har vært nyttig med litt påfyll, så er det en litt annen måte å bruke Questback på. Vi har jo vært innom både rapportering og GDPR-regler eller innstillinger som kan være relevant uansett. Ja. Meget precis. Ska vi tacka för oss då? Tackar vi för oss, ja.